Hallo, hallo, velkommen inn. Dette er soverommet. Siste kjøp, det tror jeg var dette pondspeilet, som er supersøtt bordspeil som man kan flytte på. Det tenkte jeg trengte liksom noe på den plassen der. Så det ble, det er vel det siste jeg kjøpte, ja. Dette fine teppet her. Ja, ja. Det er fra Fretex faktisk, på Ulven. Ja. Så jeg liker vel egentlig å tenke at jeg er litt minimalist, men jeg ender jo alltid opp med å kjøpe litt sånn maksimalistiske ting, så jeg kan vel kanskje slutte å si det. Så maler du? Maler litt, ja. Mm-hmm. Det er et verk in process, så den har vært in process en stund. Følger med det. Hvilken farge har du på veggen her? Det er dråpe fra Jotun. Den malte jeg for mange år siden, og er egentlig veldig fornøyd med enda. Veldig deilig å ha en mørk farge på soverommet, egentlig, når man skal sove. Synes jeg da. Så det er jeg veldig fornøyd med. Har du malt dette bildet her også, se? Det har jeg, vet du. Det er litt verk rundt av meg. Så har du dratt inn en gammel kommode. Ja, den er fra Finn. Som, ja, var passe i størrelsen da. Man fikk ikke plass til noe for mye her, så... Det var fint, og ja, så er det litt sånn, består av litt arveting, og ting fra Finn, og ting fra Fretex, og litt ting jeg har spart opp til, ja, designmøbler, eller lamper, eller småting som jeg har spart opp til. Ja, for det står en stol her i gangen. Ja, den var det noe som skulle koste fra Ulsrud videregående skole. Så den reddet jeg fra søppeldyga, rett og slett. Det er en sånn klassisk skolestol. Men det er jo ofte ja, mye design i skolestoler, da. Det har man ofte kjøpt inn. Og så ser jeg at du har malt dør og vegg i samme farge. Det har jeg. Ja. Så det er, jeg synes, fordi jeg har en litt sånn rosa gråfarge, at det blir... Ikke så fint med de hvite dørene til det. Alt her. Så her er det i hvert fall work in process. Ja, det er arbeidsbordet, siden jeg ikke har manko på plass til det. Så her sitter jeg og jobber litt. Og ja, kjøkken og stue og spisestue i ett og samme rom. Jo, men du har fått plass til veldig mye. Jeg har det. Jeg er veldig fornøyd med utnyttelsen av et lite rom da. Og så må du være veldig glad i planter da, ser jeg. Jeg planter jo veldig mye planter. Så ja, jeg fikk sånn kick på å prøve å lage sånne avokadoplanter, så plutselig hadde jeg 20 eller noe så. Ja. Nå har du ikke så mange igjen. Nei, jeg gitt bort litt, men jeg tror det er sånn lete rundt her, at man sikkert finner en 10 stykker. Så det ikke har dødd den da. Det ser jeg. Mye fint lys. Ja, det er også noe av det jeg er mest fornøyd med leiligheten, er en lys gjennomgangen. Der kommer lys fra begge sider. Det er veldig deilig med mye lys. Og plantene også trives veldig godt i det. Og her ser jeg at du har malt tak og vegg i samme farge. Det har jeg. Alt i samme farge. Karmøy, lister, dører, tak. Ja, det er... Ja, det var giren litt sånn... På større rommet? Ja, litt. Når jeg har et så lite rom, så er det noe med... Så komplementerer du veldig fint den grønne sofaen du har. Det er derfor jeg har malt om også, for å... egentlig for å passe til møblene mine bedre. Så dette teppet her er vel kanskje det jeg er aller mest fornøyd med. Det ja, gjør liksom virkelig noe med rommet, og får inn veldig mye farger da, uten at det er for mye. Så er det så, ja, veldig, veldig fornøyd med det. Og mitt største, eller kupp, jeg er litt sånn finner ting å ta med fra gata og sånt, så jeg tror kanskje det er rett og slett denne stolen som jeg fant ute på gaten, sånn 500 meter herfra, så jeg har vært på hodet hjem. Det var jo gratis, jeg synes den er kjempefin. Så det må ha vært et veldig bra kupp, tenker jeg. Veldig bra stol, altså.
Jeg hadde jo et bomkjøp som ikke henger her lenger, som var en sånn lysekrone ting som ikke var så fin, så nå ønsker jeg meg jo en ny lampe, så er det en gummi semipendel som står på listen og er i sort. Tror jeg hadde blitt nydelig inn her, altså. Det må man klare å spare til, tenker jeg. Tusen takk for at vi fikk lov til å komme inn til du da. Det var kjempehyggelig å ha deg. Hvis noen trenger en avokadoplante, kan de bare kontakte deg? Det kan jeg, vet du. Ja, den er over hele landet.